Hei, da er jeg tilbake til andre video, hvor jeg skal vise versjon 2 av hydrogengeneratoren min. Jeg har oppgradert, byttet en god del ting, stort sett byttet alt. Så da begynner vi med omvisningen på hvordan den er. Så skal jeg vise dere hvordan den fungerer. Her inni har vi to kopperledninger som går inn. På forrige versjon så brukte jeg knivbladene her, som ikke virket særlig godt. For de er alt for små. Men i det her nå, så er det mye større. Det går hit ned, på det lengste. Og jeg er ikke sikker på om virker de her som produserer det nå. Spørs på hvilken jeg kobler opp på. Jeg har også salt nå, som jeg skal bytte opp i. Alle som har sett hvordan det fungerte uten salt. Og jeg har den flaska der, som skal... Der bobler all gassen. Og hvis jeg har funnet en flaske, så har jeg kunnet fylt den opp med gassen, så har jeg også kunnet gått utenfor og sjekka hvordan det fungerer. Om den gassen her faktisk er så brennbar som folk sier at den er. Den flaska bakom der, hvis dere lurer på hvorfor jeg ikke kan bruke den, og så den flaska der, så er det fordi at den har masse hull i seg. Så da skal vi bare starte med å ta av lokket her. Jeg har en hånd som vanlig, så det lokket er skrudd ganske så godt fast. Så. Der fikk jeg av. Det eneste vi skal gjøre nå er få av lokket, som heller ikke er særlig lett. Da skrur vi på den, sånn. Her er det kobberledningene mine. Så jeg bare setter det på her. Jeg har ikke koblet inn noe, ser du. Laderen lyser ikke. Så det jeg skal gjøre nå, bare ta på saltet. Og så skal jeg bare røre litt, sånn at det blir blandet ut. Grunnen til at jeg har oppi salt er for at salt er mineraler. Det er et mineral. Som de fleste nå vet, så strøm ledes bare i vann som har mineraler i seg. Så hvis du har 100% rent vann, så får du ikke noe strøm gjennom det. Og nå kommer vi oss til en del som kan være litt ekkel noen ganger. Putt den her oppi. Siden den ene er lengre enn den andre, så kan det også hende at de setter seg sammen og sitter fast sammen oppi her. Nå skal jeg bare skru på plass igjen. Sånn. Så kan det være vanskelig, siden jeg ikke har slangen helt riktig satt på. Der. Da er jeg satt oppi. Da skal jeg bare koble på laderen, eller strømskilden min. Det er... Sorry hvis kameraet ikke filmer akkurat der jeg skal nå, men skjermen min er på, da ser dere nesten ingenting av det som er der, så jeg slår den av. Det ble ikke akkurat stort mye bedre. Så nå holder jeg på bare å koble dem på. Der, da er den på. Laderen lyser fortsatt ikke. Så nå når jeg fester stikkontakten her, ser du at da begynte den å lyse. Og allerede ser du en helt syk produksjon med gass. Alt det hvite der er gass, og grunnen til at det er såpass bra produksjon er på grunn av at jeg hadde oppi salt.
Det hadde ikke blitt såpass bra produksjon hvis jeg ikke har hatt oppi salt. Og nå skal jeg bare fjerne gaffateipen her, som holder slangen her på plass oppi flaska her. Flaska der egentlig bare beholder. Oppi her nå, så er bare slangen liggende. Det som er oppe på toppen her, så har jeg bare tatt jeg tipper at alle som vet Imsdal-flaskene har sånn topp som du bare drar ut, og så kan du begynne å drikke dem. Ja, det er det jeg har stort sett har brukt. Bare jeg har tatt av den hvite biten på dem. Og da passer akkurat oppi et hull som jeg har borret gjennom her med en kniv. Og det passer også akkurat inn i slangen her. Inni her. Som jeg har teipet med elektrikerteip, for at det skal bli helt 100% tett. Det er ikke noe luft som kommer inn eller ut her. Så det som er, jeg må bare være forsiktig og røre ledningen her, for at den kan ta og koble ut hele systemet. Men det som er da, er at jeg har tatt en Imsdal-flasketopp og brusflasketopp, og kuttet meg opp fra flaska, og så bare limt dem sammen, teipet dem sammen etter det også. Så det som er da, er at bare skru fast hver sin Imsdal-topp på hver sin side, for det skal virke. Og for at lufta ikke skal komme seg, eller gassen ikke skal gå ut der herifra, altså. Altså der koppelledningen min går inn. Svart. Akkurat her så går det også inn en koppelledning. Det går inn 2 koppelledninger, som er da de 2, som du så vidt ser inn her nå. Og du ser at det er et stort... Oi! Kommer det ut vann? Hvor kommer det ut vann fra? Det skal jo ikke komme ut vann. Irriterende meg. Du kan også se så vidt at det er litt grønn farge på toppen her. Det er på grunn av andre koppersporer som ikke får strøm gjennom seg, som gjør det. Og jeg er ikke sikker på hva slags stoff det er som kommer ut herifra. Men dette er stort sett versjon 2. Den er mer effektiv på grunn av salt. Den er større. Du kan ha større koppersporer, eller kopperledning oppi. Du kan bruke rustfritt stål, det virker også utrolig bra. Men jeg har sett folk som har laget utrolig mer effektive sånne system. Har ikke det som trengs det. Inntil neste gang så håper jeg virkelig jeg får gjort det jeg lovde dere at jeg skulle gjøre i denne videoen her. Men resten av YouTube-sesongen min så tipper jeg på at jeg ikke kommer til å love så stort mye mer. For det som skjedde da var at tastaturet som jeg hadde til å gjøre det med, det gikk ikke an til å ta fra hverandre. Så jeg fant ikke ut hvordan tastaturet var, hvordan det fungerte inni her. Så som er at stort sett ganske så lett samme oppsett som jeg hadde sist, bare at jeg ikke bruker den ledningen her til å gi strøm. For det jeg gjorde sist da, var at jeg brukte den ledningen og koblet dem på laderen, og så deretter koblet det opp på kobberledningene. Nå koblet jeg koblet dem dere opp på laderen, og så koblet jeg opp på knivbladeren. Men nå så koblet jeg kobberledningen der direkte opp på den der. Det er 3 biter med kobber. Nederste biten, det var bare fordi jeg ville ha det lenger ned i glasset, for at det skal gi mer effekt. Andre biten er i midten, den er sånn cirka, ja, så lang den går opp i toppen av toppa. Den tredje biten går herifra og inn i her, bare for å gå inn i laderen, så det får strøm. Og
Jeg har fått spørsmål fra folk på mail om hvordan det fungerer. Så jeg tenkte at jeg skulle forklare det nå. Det som er at gjennom ledninger så går det positive og negative elektroner. De elektronene går ned i vannet og krasjer i hverandre. Og siden de krasjer i hverandre, så krasjer de også inn i vannmolekyler. De vannmolekylene splittes siden de har hydrogen i seg. De har 2 hydrogenatomer i seg. En av hydrogenatomene går videre opp. Går vekk fra vannet og opp. Det er de som du ser her. Bare det er mange milliarder hydrogenatomer som går her. Som går opp til toppen og flyter opp gjennom her og ned der. Ned der. Og inni her da, så ser det ikke så særlig godt nå. Men egentlig, hvis jeg har hatt et tynnere rør, eller tynnere tupp her, så har du kommet til å se at det har kommet bobler. Fordi at det er stort sett hydrogenmolekylene, vannmolekylene, blir splittet på grunn av elektronene som går gjennom det. Og det strøm består av er stort sett bare elektroner, ja. Som går fra minus og inn til pluss. Så det er ganske basic, egentlig. Jeg har tenkt å oppgradere systemet et par ganger fremover i fremtiden når jeg får mer ressurser og sånt. Så det er stort sett alt. Like hvis du likte videoen. Dislike hvis du ikke likte videoen. Hvis du ikke likte videoen, skriv ned i kommentarfeltet der nede hva du ikke likte med videoen. For hvis du ikke gjør det, så kan ikke jeg vite hva du ikke likte med videoen, sånn at jeg ikke kan fikse opp i det, sånn at du faktisk liker videoen. Trykk på den røde abonner-knappen hvis du er fra Norge. Hvis du er fra England, som du mest sannsynligvis ikke er, så står det subscribe der. Hvis du har engelsk webbrowser, så står det subscribe. Vær så snill, trykk på den knappen. Jeg vil se at den knappen blir trykt på. Jeg vil få mange oppdateringer hele tiden at jeg får nye abonnenter. Vær så snill. Kommenter i kommentarfeltet hva jeg skal gjøre fremover i fremtiden. Jeg skriver det opp på en lappe, på PC-en min selvfølgelig, og jeg prøver så godt jeg kan med å få det til å komme fremover i fremtiden. Så ja, det er stort sett alt. Ha det, da ses vi neste gang.